God morgen. Og velkommen hit til dette toppmøtet I næring for klima. Let me also welcome our foreign guests. Some will be speakers later today, and a special welcome to Michael Dixon from IBM. We're so happy to have you here. But unfortunately, we have to do this in Norwegian as well, which is also a nice language for us who knows it. Men kjære alle sammen, igjen velkommen til næring for klima. Jeg må si det skjer veldig mye spennende på klima- og miljøfronten her i Oslo om dagen. Vi har de siste dagene samferdsels- og miljøbyråd Guri Melby og jeg har vært litt sånn omreisende I prismottak. Vi har fått masse priser for elbil og for miljøsatsing. Min favoritt var da vi fikk, jeg fikk ta imot prisen Årets solstråle. Den har jeg tatt med hjem og ikke minst vist til min familie som et synlig og levende bevis på at jeg også kan være blid, selv om det egentlig dreier seg om noe helt annet, nemlig Oslo kommunes satsing knyttet til solenergi. Jeg må si jeg veldig glad for at vi har fått til dette næring for klimaprosjektet I Oslo. På denne tiden I fjor så var det rundt 24 000 ansatte I bedriftene knyttet til næring for klimanettverket. Da har vi selvfølgelig ikke tatt med Oslo kommune, som hadde jo økt tallet også. I dag så det I underkant av 1,5 millioner ansatte globalt, og 37 500 i Oslo-regionen. Og bare I Oslo-regionen har vi siden I fjor hatt nesten en økning på 60%. At vi blir stadig fler som ønsker å bidra til å redusere klimagassutslippene, viser at det en stor vilje I byen, utenfor rådhuset også, til å bidra. Og det en påminnelse om at det engasjementet bør tas I bruk. Jeg tror de fleste av dere kjenner ganske godt de ambisjonene vi har I Oslo. Vi skal redusere klimagassutslipp med 50% innen 2030, og innen 2050 skal vi bli klimaneutrale. Men noen forhold det viktig å ha I bakhodet også. Vi altså Europas raskest voksende hovedstad, og de som hørte Østlandssendingen I dag, og jeg antar det var selvfølgelig alle, kunne høre et intervju med finansbyråd Eirik Lass Solberg, som fortalte at ikke bare vokser vi fort, vi vokser nå enda litt fortere enn det vi trodde I fjor. Så vi pilene peker nå enda litt brattere enn vi hadde trodd. Vi skal da skape en trygg, grønn og smart, attraktiv by, og klima- og miljøvennlig utvikling grunnlaget for byens fremtid. Vi har satt oss som ambisjon at vi da skal klare denne halveringen til tross for at befolkningen I Oslo stiger sterkt. Men det betyr at vi står overfor en betydelig, men helt nødvendig grønn omstilling. Det mange kaller det grønne skiftet. Og vi skal gjøre det mens vi altså frem mot 2030 kommer til å bli 200 000 flere innbyggere. Midt I denne utviklingen så finnes det smarte og gode klimaløsninger som attraktive både for innbyggere og næringslivet, men vi kommer til å måtte ha en målrettet innsats sammen over lang tid for å klare å nå målet om det grønne skiftet. Denne fremskrivingen viser altså hvordan det går hvis vi ikke gjennomfører nye tiltak. Dersom vi ikke gjennomfører tiltak, så ser vi altså at vi ikke klarer å møte målsetningene knyttet til klimagassutslipp. Og det jo sånn at transport den store kilden til klimagassutslipp. Transportsektoren står for 60% av utslippene, og prognosene vi ser her viser altså en markant økning I utslippene frem mot 2050, hvis vi ikke gjennomfører tiltak. Og det slik at bolig- og stasjonære utslipp står for de resterende utslippene. Målet altså at vi må klare å få pilene til å møte det krysset vi ser, men vi tror vi kommer til å klare å nå dette målet sammen med mange gode medspillere.
Men med dette som utgangspunkt så må vi trekke opp, opp noen av linjene for hva vi må gjøre fremover. Jeg sa at vi skal skape en smart, en trygg og en grønn by som attraktivt. Og for at det skal gå så må vi ha en by der kommunen også går foran. De som har hørt meg snakke før vet at jeg opptatt av at det forskjell på kommunen og byen. Byen ikke det samme som kommunen. Kommunen en av aktørene. Ganske stor og ganske viktig, men det mange fler i Oslo enn kommunen. Men kommunen må også gå foran. Og da kan man spørre seg hva 22 for noe. Og 22 et viktig tall. 22 et prosenttall. Det nemlig Oslo kommunes reduksjon av egne klimagassutslipp i perioden 2013-2014. Byrådet la akkurat frem en klimarapport for Oslo kommune, hvor vi redegjør for hvordan kommunens egne virksomheter jobber med klima, og hvilke resultater vi får av klimaarbeidet. Og fra 2013 til 2014 så reduserte altså Oslo kommune sine egne klimagassutslipp med 22%. Og det hadde flere årsaker. For det første så fikk vi gjennomført utfasing av oljefyrer i egen virksomhet. Vi fikk gjennomført mer klimavennlig tiltak for mer klimavennlig energibruk, og vi fikk gjennomført en mer tiltak for en mer klimavennlig transport. Tilsammen så reduserte det altså våre klimagassutslipp med 22%. Jeg har lyst til å bare nevne et tall til. De som kjenner meg vet at jeg glad i tall. Tall en bra ting. Antall nullutslippskjøretøy, og det forklarer litt av tallene. Antall nullutslippskjøretøy i Oslo kommunes bilpark økte altså fra 97 til 397. Og det klart at det bidrar til at du får ned klimagassutslippene. Så det mulig, det går an, og jeg mener at Oslo kommune her har vist at vi kan gå foran og være med på denne utviklingen. Så hvordan skaper vi da miljøbyen Oslo fremover? Kommunen må selvfølgelig feie for egen dør, men vi må også ha en politikk for samarbeid med lokalmiljø, med bedrifter og med frivillige som tar oss videre. Og siden det den tiden av året, så kan aldri en høyremann la være å snakke om skole, så jeg skal gjøre det også nå. Men jeg har en inngang til hvorfor jeg skal snakke om skole. Jeg skal ikke snakke så mye om det, men noe av det viktigste vi gir barn og unge en god skole. Men dagens skole utdanner altså morgendagens forskere, det utdanner morgendagens innovatører, så hva vi gjør i skolen helt avgjørende for at vi klarer å rekruttere og utvikle de som skal ta klimaarbeidet videre. Derfor så må vi ha en skole som gjør at alle barn og unge får muligheter, og at alle barn og unge får muligheter til å realisere det beste i sine liv. Det vil klimaarbeidet og miljøarbeidet også fremover være avhengig av. Så må vi ha en pakke med løsninger som kan gjøre at vi møter utfordringene. Vi må ha en bedre utnyttet havn, vi må få bedre grønn varetransport. Vi må ha miljøvennlige jobbreiser og delekultur som kan være gode løsninger for å komme lenger på veien mot det grønne skiftet. Og det med en effektiv og operativ havn, altså at mer av godset vårt skal ta sjøveien, er et arbeid som jeg synes vi ikke har kommet langt nok med i vår region. Et viktig samferdselsgrep nå må være å få en mer effektiv og bedre havnestruktur i Oslo-regionen. Pålitelig og rimelig transport en forutsetning for et konkurransedyktig næringsliv og en stadig mer internasjonal by som Oslo som skal vokse. Det i klimaperspektiv viktig å flytte gods fra vei over på sjø. Så det å sørge for at havnen og havnene i Oslofjorden blir mer effektiv, at de finner bedre måter å dele ulike oppgaver på, som gjør at sjøveien blir mer attraktiv enn veien, bilveien, det er viktig. Men så det også slik at når varene først har kommet av skipene, så må varene når de transporteres på land,
i så stor grad som mulig distribueres gjennom en grønn varedistribusjon. Virkemidler som bedre organisering av samlasting, miljøsoner, smartere styring kan være gode løsninger. Men vi har altså gjennomført en analyse av kommunens egen virksomhet. Vi en stor virksomhet, 50 000 ansatte, mange hundre forskjellige tjenestesteder. Og vi har altså i den rapporten fått synliggjort at vår egen varetransport kan organiseres på en ny og bedre måte, som også vil redusere utslippene fra vår internvaretransport med 50%. Og det bare Oslo kommunes egen. Varetransport opplever en kraftig vekst, og en levende by selvfølgelig helt avhengig av at vi har et velfungerende system for å transportere varene våre. Men vi må sammen med næringen og sammen med bedriftene som jobber med dette få bedre løsninger, blant annet gjennom samlasting og miljøsoner som jeg var inne på. Men så det altså ikke slik at det bare kan være varer som reiser miljøvennlig. Vi må også reise mer miljøvennlig. Vi må i større grad benytte gange, sykkel og kollektiv hvis vi skal klare å nå ambisjonene våre. Og til tross for økt befolkning så har altså kollektivandelen i Oslo økt. Den har gått fra 20-30%, samtidig som bilandelen i Oslo har gått ned fra 45-35%. De siste tallene viser altså at for 2014 så var det en økning i kollektivtrafikken med 3,4 kollektivandelen, det hadde vært noe, kollektivtrafikken med 3,4%, og det var altså en større økning enn det var året før. For at vi skal klare å øke kollektivandelen ytterligere fremover, så står vi nå foran noen store og kostbare investeringer, de såkalt fire store. Og det altså ny Fornebubane, Ahusbane, sentrumstunnel og det mest tabloide og valgkampsexy budskap som finnes, nemlig nytt signalanlegg til T-banen. Det populært. Jeg tror mange kommer til å se Raimond og meg og Marianne og andre stå på bruskasser i valgkampen og rope nytt signalanlegg nå. Men det utrolig viktig. Det koster 2 milliarder kroner. Og det kommer til å gjøre at du kan sende vesentlig flere T-baner gjennom T-banesystemet vårt enn det vi gjør i dag. Og derfor så et nytt signalanlegg helt avgjørende å få på plass. I tillegg til det så skal vi jo planlegge det virkelig store grepet, nemlig sentrumstunnel, som kommer til å jo øke kapasiteten enda mer. Men nytt signalanlegg kommer til å gi oss vesentlig bedre kollektivtrafikk. Så synes jeg dette med delekultur er spennende. Og hvis man ser på dagens oppvoksende generasjon, jeg teller egentlig meg selv litt som en del av det fortsatt, men jeg skjønner at det begynner å røyne litt på. Liten parentes, en av de morsomme tingene man gjør i min jobb at man får gå først i 17. mai-toget. Og skolen som gikk først i år, altså rett bak såkalte teten, det var Sankt Sunniva. Og grunnen til at de fikk gå der var at de hadde 150-årsjubileum. Og du slo meg da jeg gikk der, at da jeg gikk på Sankt Sunniva, så hadde de 125-årsjubileum. Så tiden går. Men det er jo, alternativet er jo verre, selvfølgelig. Men nok om det. Dagens oppvoksende generasjon, mange av de mener jo at de aller fleste problemer i verden kan løses med en app. Og de har en helt unik evne til å dele, kanskje av og til i overkant, hva man deler på sosiale medier. Men det en interessant trend at det å dele ting med hverandre, både informasjon, private ting om seg selv, hva man gjør, men også dele ting er populært. Vi har jo et eksempel på det allerede i Oslo, nemlig bysykkelordningen, som et ganske godt eksempel på en delekultur, hvordan man kan dele forskjellige ting med hverandre. Alle må jo ikke ha sin egen, man kan dele. Flere jobber nå med ulike bildelingsordninger, må alle eie sin egen bil. Og her kjenner jeg også at jeg begynner å bli eldre. Da jeg ble 18 år, så skulle alle ta lappen på 18-årsdagen. Det var helt sikkert alle måtte gjøre det. I dag det stadig færre 18-åringer som har sertifikat. For de ser ikke behovet for å kjøre bil.
Sånn, det har skjedd ganske raskt. Når da behovet oppstår, så er det mange som ikke ser behov for å eie en bil, og kanskje man heller vil være med i en delingsordning. Jeg tror vi kommer til å se mye mer av det fremover. Det er en moderne måte å leve livene på etter hvert. At man deler ting, og at ikke man trenger å eie alt selv. Så må vi ha mer miljøvennlige bygg. Transportsektoren er den store utslippskilden. Bygg og stasjonære utslipp er den andre. Og igjen så må Oslo kommune etter mitt syn gå foran med et godt eksempel. Vi har jo sagt at alle nye kommunale bygg skal minst oppfylle passivhusstandard. Og noen skal også gjøre mer. Og dette er ganske økonomisk fornuftig å gjøre, og ikke bare ganske, det kan være veldig økonomisk fornuftig å gjøre. Mitt favoritteksempel er jo Økern sykehjem, som ble rehabilitert. Vi trakk på ekspertise i hele Europa for å gjøre dette på en optimal måte, og blant annet installert, om det ikke er Norge, så er det i hvert fall et av Norges største solcellepanel på taket, gjort ting med isolering og andre ting. Energibehovet på Økern sykehjem, reduseres altså med 68%, er redusert med 68% på grunn av de tiltakene som er gjennomført. Og sykehjem har jo det ved seg at det er 24-timers drift. Det er ikke sånn at vi skrur av klokken 5, selv om man av og til kan få inntrykk av det når man leser aviser om eldreomsorg, men det er altså ikke sånn. Så det er, drift er 24 timer i døgnet, så energibruken er ganske stor. Så det å redusere energibruken med 68%, det gjør at vi sparer 1,7 millioner kroner hvert eneste år, bare i strømregning på Økern sykehjem. Da finansavdelingen i rådhuset så det, så ble de også veldig for denne type tiltak. Investeringen vi har gjort der er rentable på 5 år. Og det er en ganske god avkastning, ikke minst i vår bransje. Jeg tror også at det å stimulere markedet og bidra til å dulte og dytte markedet litt kan bidra. Kommunens klima- og energifond gir jo nå støtte på solceller. Vi plukker opp inntil 40% av investeringskostnadene for det. Målet vårt er jo ikke å gi støtte, målet vårt er jo etter hvert å redusere og fase den ut. Men vi tror at sånn som vi har gjort på varmepumper, som nå er blitt konkurransedyktige på pris. Men vi tror at kommunen kan bidra i en oppstartsfase til å dytte markedet, til å bidra til at markedet blir større, og sånn sett få ned enhetskostnadene, slik at vi etter hvert får dette til å fungere på egen hånd. Så må vi kretsløpsbasert avfallssystem. Jeg må si, den gangen jeg meldte meg inn i Unge Høyre, så var jeg ikke sikker på at jeg kom til å holde mange foredrag om kretsløpsbasert avfallssystem. Det var liksom ikke... Det var ikke i utgangspunktet der motivasjonen kanskje lå. Det var nok helt andre ting. Men jeg må si at jeg har etter hvert begynt å holde ganske mange foredrag om kretsløpsbasert avfallssystem, og etter hvert er noen av de blitt ganske gode også. Men det er ikke noe tvil om at globalt sett så er en av de største kildene til klimagassutslipp fra byer er at man ikke klarer å håndtere avfallet sitt. Og en av de tingene som verden nå, bokstavelig talt, ser til Oslo for å lære av, er vårt kretsløpsbaserte avfallssystem. At vi klarer i større grad enn før, og i større grad enn de fleste andre byer, å resirkulere avfallet vårt til varme, til biogass, og faktisk til gjødsel. Oslo kommune er jo nå blitt produsent av gjødsel, som er det som er igjen når du har laget biogass til bussene av de grønne posene. Og alle vet hvor langt en buss går på en grønn pose. 250 meter. Men det å sørge for at vi nå får et enda mer effektivt avfallssystem, at vi utnytter potensialet som ligger i biogassanlegget på Nes, at vi utnytter potensialet som ligger i resirkuleringsanleggene våre, det er helt sentralt. Nå ser jeg at tiden begynner å fly, så jeg skal kjappe på. Jeg tror at for å skape miljøbyen Oslo, så må vi også være en attraktiv by for bedrifter. Det å legge til rette for næringsutvikling i en grønn by, mener jeg er et gode både for næring, men også for en grønn by. Et av virkemidlene som jeg ønsker at vi skal bli flinkere til å bruke, det er innkjøpspolitikken vår. Vi må bli bedre og mer målrettet i hvordan vi også kan bruke vår innkjøpspolitikk. Og jeg skal komme litt tilbake til det. Men vi må sammen bidra til å legge til bedre til rette for innovasjon. Men bare si at
En typisk Oslo-bedrift jo ikke det som mange både i Oslo og i resten av landet tenker på, nemlig de store, tunge flaggskipene. Det ikke sånn at Telenor og DNV og DNB de typiske Oslo-bedriftene. Det selvfølgelig Oslo-bedrifter, men den typiske Oslo-bedriften har under 20 ansatte. Den mest typiske Oslo-bedriften har under 4 ansatte. Det altså ikke store internasjonale konserner med virksomhet i 150 land og 300 000 ansatte. Men det det også. Men den typiske, mest typiske Oslo-bedrift har under 4 ansatte. Noen startes opp for å betjene lokale nærområder, mens andre må konkurrere globalt fra første dag. Og næringslivet i Oslo har små marginer, høye lønninger, høye kostnader knyttet til lokalleie. Så hvordan vi sørger for at næringslivet i Oslo har en god og bærekraftig rammevilkår, det avgjørende også fremover. Jeg tror derfor ikke å innføre skatt på næringseiendom spesielt fornuftig hvis man ønsker å sørge for robuste og verdiskapende store og små bedrifter i vår by. Men til slutt litt om skal vi se? Jeg var riktig. Sånn. Vi anskaffer varer og tjenester hvert år i Oslo kommune for 17 milliarder kroner. Det et ganske stort beløp. De neste 4 årene så skal vi investere for 36 milliarder kroner. Og det betyr at vi kan ikke være nøytrale til hvordan vi anskaffer. En av utfordringene jeg ser i dag at anskaffelsene vi gjør potensielt har den fare at de anskaffer gårsdagens løsninger. Når en kommune skal anskaffe en løsning, så kjenner vi gårsdagens teknologi. Vi kjenner ikke morgendagens, ofte kjenner vi ikke engang dagens. Så hvordan vi klarer å involvere næringslivet i større grad med å utvikle løsningene på problemene vi ser, ikke slik at vi bare anskaffer et produkt, men at vi ber om løsning på et problem, mener jeg noe vi må jobbe enda bedre med fremover. Og vi har begynt innovative anskaffelser, det som heter dialogbasert anskaffelse, har til nå vært unntaket ved anskaffelser, men jeg mener at det i større grad må bli regelen. Et eksempel vi nå ser på er anleggstrafikk. Den står for nesten en fjerdedel av utslippene i transportsektoren. Og byggeprosjekter pågår jo ofte i sentrale områder, og i en voksende by som vår så kommer vi til å se flere byggeprosjekter. Vi etablerer nå et samarbeid med statlige virksomheter og også våre nabokommuner for å etablere en etterspørsel i markedet etter fossilfri tunggodstransport og fossilfri anleggstrafikk. Vi har også et pilotprosjekt om dette på et større byggeprosjekt. Et eksempel til vårt No Dig-prosjekt, hvor vi altså har utfordret ulike kunnskapsmiljøer til å skape en løsning hvor du kan bytte ut vann- og avløpsledninger uten å grave. Vi har bare lyst til at det skal skje, men vi vet ikke akkurat hvordan det skal gjøres. Der har det vært en bred prosess, og det nå 2 miljøer som står igjen, og forsker og utvikler på hvordan Oslo kommune kan få byttet ut avløpsledninger uten å grave opp gatene. Og det vi har gjort nå, denne gangen, at vi faktisk går inn fra kommunens side og avlaster litt av risikoen til de to bedriftene som nå forsker på dette for oss, slik at ikke de må bære all risikoen. Jeg tror ikke vi kommer til å gjøre det alltid, men Oslo kommune en ganske stor virksomhet, så vår evne til å absorbere risiko kan være større enn en del av de mindre miljøene, som ikke kan bære all sånn type risikosekt selv. Oslo og Norge avhengig av et innovativt næringsliv. Det næringslivet som definerer hva vi skal leve av i fremtiden. Oslo kommune må være med å gi gode betingelser, og vi må ha gode systemer for samarbeid med næringslivet om felles utfordringer. Næring for klima et slikt, og jeg veldig glad for at dere tilknyttet det, og jeg veldig spent på og har stor forventning til hva vi kommer til å få til sammen også fremover. Så med det skal jeg takke for oppmerksomheten.